vi tar ber om en minutt. Vi lykker en helt stort film. Så færre vi tar Tjåsan, Årsens leiere. Han kommer her. Hallo, Bjarne. Hei, Sylvia. Hur går det? Bra, Luke. Deiligt att möta dig. Jag har bruk för en ordentlig sterk man. Det är så allitande. Ja, vad också då? Ja, det är nog så att jag ska flytta sin möbler i morgon till malaren kommer. Helt du tar till att jag hjälper mig någon lite. Gåvärst då. Men jag så då. Det var deiligt. Men förresten, jag får inte komma själv. Ja, det tror jag ska jolla frokost ikväll. Det blir nog ut och den lyse morgon. Men lite ligger under måttene. Bara efter trapp, går vi inte larma för ett land. Ja, det gjør han sjølvante som en ordentlig gentleman. Her råkner vi, ja. Ja, løtan kommet her som vi får at avduka Årsens leiere 2016. Det så leis at vi har haft en domsnevnt som hever tidlig måter ta man oppskott noen som kommet inn, til flere oppskott som kommet inn, og så hever domsnevnten valgt tro ut for kvannbølg, altså for det allmänna og for det privata. Jeg kan lukka nevne for i domsnevntene, til ikke hvor som helst, til Anne som stjóri i Granskjegaranon, Jo Mørskere som stjóri av Tax, og så det Johanna Aberge som stjóri i Atlansløy. Og hese her har vært Årsens leiere før, så at de vet hva det hele snur seg om. De som i innstedleie, til enden, så sier tro i hver en boltje, det Hedvig Johansdøtter, som stjóri i Dona, Edvard Hen, som stjóri i Almannaversjonen, og Hilmar Eliasen, han stjóri av Strandfærarskipon Landsens, til for det allmänna. Så det privata, det Rekve Rowen, han stjóri i Parstafælan om Peter Larsen, det Johannes Jensen, som stjóri i Just og Vist, og så det Frimot Rasmussen, han stjóri av Klaksukar Sleipestø. Og vi tar først Årsens allmänna leiere, og her et papirfyr her, det som tar i Oscar skal hantast. The winner is. Ja, og domsnevnten har brukt hese årene om Årsens allmänna leiere. Vi kommande, navnet stender her, har vi så noen årreie og nøyhoksanskap jøkkenskikkene i arbeidsplassen som det handler om. Han hever hoast avmarskaya karmar mekna at litt støye og nøytumans gjørst heter her arbeidsplassen. Hesen vinnaren her, han vi sunn og vinnerlige og firekommande og latta linte en god stjåre, og han doer vel å skapa et godt arbeidsplass for sunn starsfolk. Starsfolk som har samband ved et størst tal av borgeren. Vi kommande skjønnligere og en virkelig hatt, har vi lagt at hos av starsfolk og visskjøtta folk, og han godt om på for å hente så tutninger mittelen stånd. Jeg vet ikke om det har gitta. Edvard jærbunden, og hvis hun rolige linten styrer han allmänna versen av en tryggan hatt utan hoastak. Årsens leiere for det allmänna i 2016 til Edvard Hen, stjóri i allmänna versen. Og nå det så leis at Edvard ikke statter her mittelen okkon, til verre ut det, men han av skjermen her i det. Og vi skulle lykke høyre et sinterfron. Jeg først av hvor så hun og Gustav ser ut inni her, vi har sånn folk noen til at han vil gjerne sutja dikken. Så Edvard, til sørst nå. Og se alle sammen, det flott. Ja, og skulle ikke gjøre Edvard et klapp at rett. Ja. Hjertelig til lukke. Og to hever onker året skulle si, Edvard. Gjør så vel? Ja, takk skal du ha. Det jo en heder å få en sånn titel som dette, og bli utnevnt til årets leder. Så det en stor tillitserklæring, både for Almannaverket og for meg som person. Først og fremst så vil jeg jo takke kolleger og de borgere som vi hjelper for den tillit som de viser meg
og dernest dommerutvalget da, som har valgt meg til årets leder. Og også en takk til Synergi som gjennom dette årlige arrangementet holder fokus på ledelse. Jeg er lei meg for at jeg ikke kan være til stede. Jeg har funnet husly inne i en kafé i Oslo, og skal være her i helgen til noen arrangementer. Men som sagt så jo dette ikke bare en hedersbevisning til meg som person, men ikke minst da til mine kolleger og deres innsats som viser at vi i Allmannverket vil gjøre en forskjell for det færøyske samfunn. Det å arbeide i Allmannverket, det spesielt. Til dette arbeidet så går man med en god porsjon ærefrykt og ydmykhet. Og det setter ens liv i perspektiv, og det et innhold i arbeidet som gir mening på den gode måten. Og faktisk så jeg vel av den oppfatningen at jeg synes det bør være en borgerplikt for de som streber mot ledende posisjoner i dette samfunnet, og ha en periode i Allmannverket. Jeg tror mange ville sette pris på livet med nye briller, og rent faktisk gjøre kanskje en bedre jobb etterfølgende om de fikk en sving innom Allmannverket. Mange har gjennom tiden spurt meg om hvorfor jeg ønsker å være leder, og hva slags lederstil jeg har. Mitt valg om å bli leder, det bevisst, og det et personlig valg. Jeg trives med å være leder, og ledelse for meg det innebærer innflytelse, nærvær og fokus. Så kan man spørre seg om Allmannverket, hvordan de merker at jeg kommet ombord. Som dere nevnte innledningsvis, så det vel en ting at vi har blitt mer synlige i de senere par årene enn vi har vært tidligere. Og vi nok også mer fokuserte på noen konkrete områder som betyr mye for oss og for de borgerne som vi ivaretar. Og så har vi nok merket at vi får en leder som legger vekt på å være synlig. Jeg til pass utålmodig, og en som går opp i tall, og at tallene stemmer. Og så at borgerne nå også begynner å oppkalle husdyrene etter meg. Nå sist så kanarifuglen hen i Klaksvik. Det tar jeg som et godt tegn. Så de vet at jeg til stede. Så jeg vil bare avslutningsvis si at vi i Allmannverket, vi stolte av vår arbeidsplass, og vi både kan og skal prege utviklingen av den. Og vi skal løpende vise at vi stadig blir bedre til å gjøre en forskjell for de borgere som trenger vår hjelp og vår støtte. Så nok en gang, stor takk til dere alle sammen for den hedersbevisningen som vist meg og Allmannverket. Det var det jeg hadde på hjertet. Stora takk for det, Edvard Hen, og hjertelig til dere. Takk skal du ha. Ja, jeg er ferdig at be til det så leies at nå vann Edvard, hjertelig til dere vi tog, men jeg er ferdig at be til som eisen var i innstilt leie om å komme opp, og det så leies at Hedvig og hans døtter i Dona, hun eisen i utenlands, men så det Hilmar Eliasen, stjåre av Strandferslene, for jeg be han kom opp her, gjør så vel? Han ångstand her stater. Nei? Han skal ha blommen til å si, hikka nå, her var han, yes. Lukke. Ja, takk. Et blommen til å se. Og så får jeg vekkene, jeg halte Hatlor Thomsen skulle de eisen være her som deltarleiere tja Allmannaversen. Hikka nå, her var han. Så, vi slipper jeg. Nei. Kom på her. Kjør så vel. Ja, og jeg hadde vi for at jeg var dem en klapp. Ja, jeg skal lede til lukke til. Ja, takk for det. Det var sånn at det var noen myndatøker 18 år, så at de skulle ikke rømme alt for lengt helter. Så færer vi til den private stjåren. Så jeg har hatt denne mynteisen her. Ja.
alltså efter och inte kameror attan för här helt så halta korstene tatten att och det var så lejes att det var tro som var inställd leje till heter här Rekvi Rowan tja Parsafillan Peter Larsen Johannes Jensen just Joe Richard Just och Visst og Frimot Rasmussen tja Klaksukar Sleipestø. Og en vinner funnet, og vi kommande sier domsnevnten at vi kommande hever vi sin orrei og nøyhoksan flott hetta økje, kan man säga, og på et høgt altkjåa sti. Og vi kommande hever vi sin brennande vilja for menning og gøske oppbyggdane fyrirtøker som vel rykjen og avhaldande i vøkstre. Vi kommande hever altså en muvvisa og ser mest av hot ment fyrirtøkene og ikke bare sett førjere heimskorste og sin vinnegrein, men helt opp i fremste rød og i alt sjå og høpe. Johannes en fyremynd av sunnen økje, og han ser islet prekva at han av sin egna og fintoa hot gjer hosgått til verleika. Årsens leiere for det privata Johannes Jensen, stjåre av Just og Visst. Gjør så vel å komme opp her, Johannes. Nu bjöd han gratis med att resten av vikene råkner vi. Jag ska leda lucka, Johannes. Gjør så vel? Vill du se noen ord? Nei, la oss se. Vil du fyre ikke akkurat? Skal jeg halte en fyre du så? Skal du forstå den mikrofonen her? Skal du så halte en fyre? Så leis. Skal jeg lukke han og tente seg resten av alt. Jeg vet ikke om han tente seg. Er det ikke? Ja, det er det. Så leis. Ikke misse seg myndene her. Ja, nu må jeg halte seg mikrofonen her. Ja, dette her jeg har tidlig talene frem at som jeg skriver i 2019 da jeg var nomineret av første fer. Så da jeg fratte nå at jeg var nomineret av 8 år, så har jeg hoa soffa. Hun sier at 18 år at jeg har for 4 fer. Men det er nok mine starfolk som jeg har nomineret med, og det er nok ikke her, men det er larbeis. Vi får en takka for den personlige heiren, som altså ikke skiljer. Så ikke meg selv som noen domlige, firmyndelige og utadvendte stjåre. Faktisk nylig en bok utkommen, vi har en kapittel i tjejer og suger, hvordan vanlige stjåre er det. Men mulig mot dreiv eller person smittet mine starfolk, eller øvått at jeg kanskje har vært smittet over av tarra personen. Jeg er ikke den stjåren som sitter inne i en skrivstove, som er selv, og klarer å få fætre eller går i raven, eller prater vi startfolk inne i skrivstående. Faktisk har vi senest 2 år noen skrivstove haft. Jeg tror vi det har bygd om. Men i 4 hest fikk jeg så en skrivstove atter. Min daglige samskifte vi mine startfolk for det meste fyrer seg rundt om av hotellene. Jeg kører i midten av hotellene og vidt i køkene her. Lurer inn i matstovene. Tjekker om vi tjener noen penger. Helst på herjene som det går for året for gangstjenter. Og vi ikke i bokhalden sånn. Røyne bare å være up to date, vite hva rører seg mellom startfolk og gjester. Røyne å være kreativ sammen med startfolkene. Røyne ikke gikk rundt og gjøre ordrer om hett og hatta, men som oftast ferdigast det at vi har en kjensle av at de har sagt og skarpt. Jeg visste om kanskje onker ble en kjenter eller fornærmere. Man kan alltid gjøre det bedre, og vi skulle jo være best. Men man ikke leier utan man har funnet folk at leie. Det kan være så ser jeg trobult å formidle rett til startfolkene, som for det første nekk vi tale, og for det neste så kommer til å se i Imisk og London. Og vi kvarser kulturelle bakgrunn, for hvordan kritikker og rås vil oppfattet. Men hovast, mange startfolk så kjenner jeg til alt, tredje av at jeg i Bona. Vi vann jo klæven kjenner jeg ofte ikke atre på innom, til sikkert til Tarra 4 måneder. Jeg har vært stjåret av Hesen hotellen siden 2002.
starvet til 20 år i Fiskevinn i åren til. Jeg sier hesen Hotel Farjon, til jeg er eisen i oppvaksen av Hotel Farjon til jeg la kongebrunnet for eldre mine runt og meinar starvast. Familjen bor i Sjølven hotellen, og mine målte fra at jeg var 6 år gammel var tilgjørtere av kokken. Og det fikk jeg døvra fra mamma korsene. Møvlig frågar på hvor er jo vanlige medglaver, ikke så skiljer de det sånn jeg, men for ikke siden jeg er mest i fri og navn og nå til maten. Skal alltid vurderes og samarbeides. Jeg er fjall av servietten hjemme her, jeg har skrevet notater om mest og vidjaner, vinskrav, matskrav og et skvæd. Her er for kærlegget til mest og vinnene. Står til selve varslen og brittle på noen gamle hodelfarger som 13 år gammel. Vaskar jeg opp etter 200 gester som 20 år gammel. Rikvene var oppvast var dobbelt så høyere som i sjølvor. Men mamma lærte meg banaler med meningsfulle lærdom. Ikke hikke etter til skittene som er etter å vaske, hikke etter til regna som du vasker og glede om til. Vi må badne ungdomsåren, og her har lært meg gamle hotelfargen. Her har vi om vi har haft en eller annen 4 måneder som hotellstjøver tok vi starven i 2002. Omframt på min utbygging og alt sjåva, rundt sjåva dem. Havast opp på nygangstøy vi bæger ivor i underskottet, så er det æren av mine fyrtøkker. Er det æren av å være stjøver enn fyrtøkker som er voksen støvått. Halde faktisk at vi tilfører samfunnet og føringer videre. Til dem skal du nevne at vi har 16 kokkanæmninger i løtene av 23 i alt i fargen. Havast vi bare har 11 medstår av 90 i fargen. Det sender ikke noen misjon, som vi lager meg å sitere. Vi bluskaper og lærlagene å skape minnelige løter, så det gjør hovedligere av livet og videre fargen. Janteloven krever vel at jeg ikke skal si det selv, men så er det sagt. Takk for herren. Klar Gagnest. Vi hinner komme opp. Og jeg får bia hinner, som Johannes ikke er men. Heppa, låt jeg tratt. Hinner som er innstedt til Årsens leiere, Regve Rowen. Han er et sted her, ja. Og Frimod Rasmussen fra Klassikers Leibestø. De skulle eisen ha blommet til seg. Lukke du. Lukke. Ja. Til lukke alle samler. Vi får ta mynte at de kan sette, så de skulle ikke renne alt for lengt ut av gongene og sånt. Hjertelig til lukke. Atter. Så er hesen pastoren kommet at enda. Vi tar hva tjåsa Årsens leiere. Det er så leies at ute av vaklene her, her skulle det stege okkurst Svælande utenfor. Og det var afterparty nere av Kvån. Og det var klokkan 5:30.